Alle sammen, vi inne på Fredriks julkjøkkenmester. Anders holder stand. Lutefisken vår, den bakes i ovnen. Vi kan ikke spise lutefisk helt alene. Vi må ha noe godt tilbehør. Og hva bedre enn ertestuing? Ertestuing, veldig godt. Tradisjonelt så bruker de jo ringerikserter, som en spesialmerke og veldig eksklusive erter. Men vi er ikke så lett å få tak i, så vi bruker frosne grønne erter. Det finnes i hver butikk? Det finnes i hver butikk. Flott. Og da lager vi en litt sånn grov ertemos med smør, fløte og melk. Så bra. Og en hjelp av en stavmikser. Det hørtes enkelt ut. Da synes jeg, hvis vi har litt vann som koker bak her, så begynner vi med å, hva heter det på fransk? Blanchere. Blanchere. Ja, litt salt i vannet for å bevare den friske ertegrønnfargen. Og så ett minutt kokende på skokende vann. Da gjør vi det. Skal jeg bare ta litt salt på? Ja, gjør det. Ja. Det fint, ikke sant? Og så ferder du opp hjertet. Da tar du opp hjertet nå. Da var det ett minutt. Ett minutt, ja. Kan gjerne sette på lokket for å få aktivere kokinga. Bra. Da har de dampet fra seg. Da kan vi tilsette. Kan starte litt med fløte først. Cirka en halv desiliter. Og sammen med melka. Det må ikke bli for flytende dette her. Nei, man kan jo justere etter hvert nå som vi skal kjøre den. Og så tilsetter man litt av smøret for å få en liten glans. Sånn. Det kan man også tilsette etter hvert. Da kan man også tilsette salt. Det er her. Yeah. Jeg føler at jeg ikke bidrar så veldig her. Nå gjør jeg jo den siste finishen. Veldig bra. Grov ertemos stuing til lutefisken. Det tok ikke lange tida, og vi trengte ikke engang å vanne ut ringeriksertene. Nei, veldig lettvint og godt. Det funker i jula. Det gjør det. Fin farge også. Allez.